Tiger, tiger, av Margaux Strangoso. I denne boka forteller forfatteren om hvordan hun som 7-åring fikk 51-årige Peter som lekekamerat og beskytter, men også plage om. Boka gir et innblikk i den pedofiles tankeverden, og viser blant annet hvordan han manipulerer Margaux til å gjøre som han vil. For å lese mer om boken, klikk linken under.